Når du investerer i gode turklær, så er det også veldig viktig å ta vare på dem. Og da gjelder det å impregnere det innimellom. Og du ser egentlig på klærne når vanndråpen ikke lenger preller av, men begynner å trekke inn i stoffet, da er det på tide med en ny runde impregnering. I går kveld så brukte jeg Granger sin Performance Repel til å impregnere deler av jakka. Jeg valgte bevisst å ikke impregnere den nederste delen her, nettopp for å bare sjekke forskjellen. Og det er ganske tydelig å se hvordan regndråpene ligger utenpå og preller av her, mens de i bånd her trekker inn i stoffet. Så ta vare på turklærne dine og impregner dem med jevne mellomrom.